Hei, du meg, Jenny. Denne helgen her er jeg hjemme alene. Eller brødrene mine er hjemme. Det var veldig mørkt på rommet mitt nå. Meg og brødrene mine er hjemme alene, fordi mamma og pappa er på hytten. Det første jeg må gjøre nå, er at denne koppen her, med mygglet kaffe oppi, i vasken. Grunnen til at jeg gjør det nå, er så ingen kan kjefte på meg. Neida. Meg og broren min har vært og handlet på butikken. Jeg kan vise litt av hva vi har kjøpt. Vi brukte 782 kroner, og dette her er fredagshandel vår. Bruker man så mye penger hver fredag? Det er et spørsmål jeg har til folk som vet svaret på det spørsmålet. Vi skal vise litt av hva vi har kjøpt. Vi har kjøpt masse energidrikk, fordi energidrikk er ekstremt godt. Og vi er tre stykker som trenger energidrikk, så da blir det mye energidrikk. Ellers har vi kjøpt greier til å lage nachos. Vi skal lage nachos med lilla chips. Jeg valgte ut denne sjokoladen her, som skal smake cookie dough og knasende karamell. Dette her er favorittosten min å dyppe chips oppi. Eller spise sammen med nachos. Det er noe mer spennende. Jordbær. Brød. Hvordan kostet alt dette her 782 kroner? Jeg har ikke vist alt vi har kjøpt. Tingen med denne myglete koppen her med kaffe, er det at jeg hadde kaffekoppen på jobb, og så har jeg hatt den der i sånn 2 uker. Og så i dag tenkte jeg, nå må jeg ta den med meg hjem, siden det er helg og fredag. Og nå tror jeg det har lekt myggelkaffe ut i kjekken min. Kaffekopp som har stått i 2-3 uker. Unboxing. Jeg vil ikke se. Jeg vil ikke se. Det var gale. Det var liksom gale, men det var ikke så gale, men det var veldig kvalmende. Det er en stor klump oppi der. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg hater myggel. Æsj, tenk om det er larver. Jeg bare la vasken renne litt. Det lukter myggel på hele rommet mitt nå. Jeg tror jeg har havnet i en veldig ekkel krise. Så mitt tips til de som ser på nå, er å ikke la ting stå for lenge hvor det er mat oppi. Nå står jeg her med all den maten, og jeg tror jeg er nødt til å sette det på plass. Jeg er den mest ansvarlige i dette huset her. Nå som mamma og pappa er vekk. Jeg har forresten 2 brødre. Jeg gidder ikke å forklare mer. Men jeg har ikke sagt det. Men jeg tenkte å vlogge litt denne helgen, siden jeg er på en måte hjemme alene. De eneste som er hjemme er meg og brødrene mine. Så da må jeg dokumentere det, og så kan jeg sende videoen til mamma og pappa etterpå, og si jeg greier å være hjemme uten dere. Jeg er snart 20. Slapp av. Altså, det lukter litt myggel på rommet mitt nå, og jeg tror det har kommet litt myggelsaft i sekken min. Og den må jeg vaske, men jeg orker ikke tenke på det nå, så jeg bare satt den inn på badet. Og så får fremtidige meg ordne opp med det. Jeg skal jo lage nachos etterpå, men jeg tenkte jeg kunne smake på den her sjokoladen med cookie dough og knasende karamell. Jeg er spent på å se om jeg synes den er god. Jeg master den i gulvet, så han er allerede knokket. Jeg synes den var ekstremt god. Jeg elsker cookie dough, så det er sikkert derfor. Denne her kommer jeg 100% til å kjøpe en gang til. Jeg har brukt litt tid nå på å bestille meg en liten ferietur. Jeg skal forklare mer i en annen video. Det er ikke så langt jeg reiser. Men jeg skal reise alene og bestille tur til det. Jeg skal vlogge hele greien. Jeg tenkte jeg skulle gå opp og lage middag. Jeg er oppe og jeg skal begynne å lage nachos. Jeg er ikke noe flink til å lage mat. Jeg lager egentlig ikke noe særlig mat. Men jeg kan prøve. Hvordan lager man nachos? Jeg vet egentlig ikke hvordan man lager nachos. Jeg må bare prøve. Og så se om jeg får det til. Jeg kan begynne med å søke opp en enkel oppskrift på nachos. Jeg tror jeg skal begynne med å steke kjøttdeigen. Jeg tror dette her er riktig rekkefølge å gjøre ting på. Jeg vet ikke helt. Jeg lager ikke mat så ofte. Men jeg har vasket hendene mine, så jeg kan egentlig bare begynne. Jeg har 2 pakker med kjøttdeig. Skal jeg bruke begge 2? Skal jeg ha olje på pannen? Jeg kan ta litt olje på pannen. Jeg tror ikke vi har olje. Jeg tar litt smør på pannen. Jeg har ikke begynt, og jeg tror jeg allerede gjør feil. Jeg begynner med å kaste denne på pannen. Og så får jeg vel bare steike kjøttdeigen. Sånn som man vanligvis steiker kjøttdeig. Ikke at jeg vet hvordan man gjør det. Jeg bare later som at jeg kan lage nachos. Dette hørtes farlig ut. Jeg har sånne poser med sånn krydder som jeg tror jeg kan ta oppi der. Så jeg tenkte å gjøre det. Jeg vet ikke om dette er riktig tidspunkt å ta oppi krydderet på. Og så har jeg sett at folk tar litt vatten oppi. Jeg håper dette er riktig. Det begynner å lukte litt svidd, så jeg er litt bekymret. Dette er faktisk litt krise. Jeg tenkte å åpne en Red Bull. Jeg tror jeg svidde kjøttdeigen litt. Jeg er bare så redd for å ikke steke den godt nok. Så jeg tror den er litt svidd. Og i tillegg skal jeg den inn i ovnen. Så jeg vet ikke helt hvordan dette funker. Jeg bare håper dette her går bra. Nå har jeg forresten også sluttet å lese på oppskriften. Fordi jeg mener jeg greier dette i hodet mitt. Jeg skal ta kjøttdeig oppi den ildfaste formen. Jeg tror ikke jeg er så flink til å lage mat. Jeg skal bruke den her til å ta osten med. Jeg bare likte ikke tanken på å stoppe hele hånden min ned i osten. Så jeg bruker den her klypetingen. Jeg skal ta litt chips oppå. Jeg skal fortsette å lage masse lag med kjøttdeig, chips og ost. Ha det. Dette er faktisk helt sykt. Jeg vet ikke hva jeg har gjort. Jeg vet ikke hvor lenge den skal inn i ovnen. Men det er lilla chips på toppen. Hvorfor må jeg lage mat? Å nei. Tenk om dette her kommer til å smake helt forferdelig. Men jeg har jo svidd kjøttdeigen. Så jeg lurer på om jeg bare trenger å ha den i ovnen til osten har smeltet. Jeg vet ikke. Men faktum at chipsen på toppen er lilla, eller blå. Det gjør meg litt mer positiv. Sett den inn i ovnen. Planen min nå
var egentlig å sette en stol foran ovnen, sånn at jeg kan sitte og følge med. For jeg vet ikke hvor lenge han skal være inni der. Jeg føler meg skikkelig dum. Oh my. Jeg er i alle fall veldig fornøyd med hvordan han ser ut. Og så får vi se hvordan han smaker. Stolen var ikke så komfortabel. Det var egentlig mer komfortabelt å sitte på gulvet. Så da gjør jeg det. Så jeg får sitte her og vente til maten er ferdig. Eller til jeg tror at maten er ferdig. Med tanke på at jeg ikke vet. Jeg lurer på om han er ferdig nå. Åh, jeg er så smart. Jeg synes han ser ferdig ut. Jeg synes dette her ser veldig bra ut, jeg. Jeg er en mat-youtuber nå. Så har vi sånn saus vi kan ta og spise det med. Denne osten. Seriøst beste osten noensinne. Og så rømme. Jeg håper det smaker godt. Her er maten min. Det ser jo veldig godt ut da. Jeg skal ta og smake på maten. Jeg er sykt spent. Det smakte godt i alle fall. Jeg synes det var greit. Men det smakte egentlig bare nachos. Woohoo! Kanskje jeg ikke er så dårlig som det jeg trodde. Nå er klokken 03:32. 3:30. Jeg har stått oppe, snakket litt med brødrene mine, og sett på YouTube. Nå tenker jeg at jeg må legge meg. God natt, natta. Sov godt. God morgen! Nå er det lørdag. Klokken er 12:50. Jeg har vært våken en stund. Jeg har bare ikke gått opp fra sengen før nå. Jeg er oppe, og jeg skal lage meg noe frokost. Jeg tror egentlig jeg bare lager meg skive med avokado på, eller noe sånt. Jeg lager meg skive med ost og avokado, så nå skal jeg bare spise det. Jeg skal ta og lage iskaffe. Jeg føler det er en stund siden jeg har laget iskaffe nå. Dette ser ekstremt godt ut. Jeg elsker iskaffe. Nå skal jeg redigere litt. Jeg gjorde meg klar for dagen, men jeg har ingenting å gjøre. Så nå har jeg tatt på meg et antrekk, og jeg lurer på om jeg egentlig bare skal ta det av meg igjen. Hvis jeg bare skal være hjemme hele dagen, kan jeg like så godt gå med joggebukse. Men jeg kan vise hva jeg går med, så kan det hende jeg tar det av meg. Fordi, hva er vitsen med å gå med når jeg kan gå med joggebukse? Jeg går med disse buksene. Jeg vet ikke hvor de er fra. Jeg kjøpte de på Zalando. Og så går jeg med denne Nike-vesten. Og under har jeg bare en genser. Og så har jeg en caps fra Nike. Og bandanaen min. Det er egentlig bare det. Jeg tror jeg skal ta det av meg. Jeg gjorde det. Jeg tok på meg joggebukse og hettegenser igjen. Klokken er 16:56, og jeg må lage meg noe mer mat. Jeg bare vet ikke helt hva jeg skal lage. Jeg tok og lagde meg skive med ost, og så tok jeg den inn i ovnen, sånn at osten smelter. Og så skal jeg ta ketchup på. Det var varmt! Jeg er ferdig å spise, og jeg sitter og redigerer på en video. Og så fant jeg meg en energidrikk, som jeg skal drikke. Og så har jeg et sugerør. Denne her var god. God morgen! I dag er det søndag. Jeg har allerede startet dagen min med å spise popcorn, fordi jeg hadde lyst til det. Så da gjorde jeg det. Nå har jeg laget meg iskaffe. Hvis du vil, så kan du legge meg til på Snapchat og følge meg på Instagram. Og det var alt for denne videoen her. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra! Rainy day. On a rainy day.